Nå handler jo denne filmen om mye mer enn kulde, men det en så stor del av hvor rå denne historien da. Så jeg hadde en dag hvor jeg skulle grave meg ut at snøras, og da tenkte jeg på forhånd at nå lager vi film, og i film har man filmtriks. Så jeg regner med at da har den en sånn pulversnø, men det var ikke sånn det funket. Da holdt jo temperaturen sånn minus 28 til minus 30 grader. Og det ble selvfølgelig ikke bare én tagning. Det ble 2, 3, 4, 5 tagninger. For hver gang mistet jeg følelsen i hånda. Jeg kjente at den liksom forsvant. Jeg kunne nesten se den forsvinne. Det er jo vondt når det går over. Jeg kjente at det bare brant, og det stakk. Og det var liksom, det var en sånn utholdelig smerte som bare var umulig å rømme fra. Jeg har jo fortsatt en frostskade i denne hånda. Det vil jeg for alltid ha. Det et fint minne å ha fra filmen.